Randall, nå vi står her etter en 2-2, det føles som et tap nå. Du hadde en fantastisk god kamp, skårte to mål. Kan du fortelle litt om dine mål? Ja, det, jeg veldig glad for det, men det hjelper ikke hvis vi får ikke tre poeng. I dag var det en kjempeviktig kamp for oss, fordi vi må ta tre poeng fort. Fordi det går ned, det er ni kamper igjen. Så jeg tror så vi må stå på til slutten, fordi vi kan ikke gå ned med en gang. Nei, vi kan jo ikke gi opp. Nei, vi kan, men jeg er sikker vi har en god lag, og så vi kommer å spille bedre og bedre og bedre, men det hjelper ikke, vi får ikke tre poeng, vet du. Men litt om din egen form, det er jo fantastisk bra, du har kommet og gjort mange mål for Sandnes Ulf. Hvordan er det har vært å komme til Sandnes? Nei, jeg har skåret tre mål, men det er ikke bare meg, det er alle laget som hjelper. Og så, for eksempel er det i dag, de går en kjempeboll til meg, og så Tuna etterpå. Han hører på meg spille bak, og han gjør det riktig. Så det er ikke bare meg, men jeg prøver, jeg kommer her for å hjelpe Sandnes i den situasjonen, men vi bare, det siste ni poeng, vi tar bare tre, det er mulig, vi tar ni, fordi vi spiller bra mot Lillestrøm. Vi tar 1-0 til Bodø Glimt til slutten, og så vi leder 1-0 etterpå 2-1, så vi tar en mål etterpå. Vi trenger tre poeng, vi får håpe de kommer i neste kamp. Uansett, gratulerer med en god kamp, og så kommer tilbake og vinner de neste kampene. Takk for det, men jeg håper også vi tar tre poeng som mulig.